Sweet. Nice blue vidro. Der var den jo! Ja, hvor den der! Ja, disse flink! Ja, disse flink! Ja! Der var den, vet du! Ja! Skal du få en god bit? Sånn, ja. Sånn, spor videre. Nei, men der var den jo, der var det enda en her, var det enda en her, ja, og flink er du, Tarzan, sånn, ja, spor videre.
Du må ikke spise så mye bæsj. Nei. Du, Tarzan, ikke bæsj. Nei, der var han jo der jo. Ja, der var han der, vet du. Ja, der var han der, vet du. Ja. Må ikke spise så mye rådyrbæsj, vet du. Det er reinsdyrbæsj, er det, vet du. Må ikke spise det. Nei, må ikke det. Nei. Spor videre da. Flink ut. Spor. Spor. Der sånn, spor. Sånn ja, flink ut. Spor. Spor, Tarzan. Sånn, ja. Flink ut. Der var det en til. Der var det en til. Ja, hva var det en til? Ja, så flink du er. Ja, så flink du er. Ja. Skal du få en god bit? Ja. Sånn, spor videre. Nei, nei. Oi! Spor. Ja, spor. Спорь.
spor. Ja. Spor. Tar seg han. Spor. Thank you.